Jeg var jo ikke mer enn 2 år gammel når krigen var slutt, og da kunne vi reise til Brøllevikene. Så ville min far, han ville ha en tomt der på Valleviken. Onkelen hans, han ville ikke selge, men han visste om en her på Sellevold som kunne selge, og sånn ble det til at vi kom på Sellevold. Og første gang vi ferierte her, det var sommeren 1949. Hytten var ferdig, og her var vi da i 8 uker. Her var vårt sommerparadis. Det var 13 hytter her ute, og alle var der barn i. Vi er jo pensjonister begge to, og vi har vært pensjonister i snart 15 år. Vi stortrives her ute. Det er så kjekt å komme ut. Det er akkurat som en ryggsekk som vi bokstavlig talt tar av oss. Og setter oss ned ut på terrassen hvis det er fint vær, og så nyter det. Det er det jobbing i tingen. Vi har aldri gått på sånn her helsestudio eller noe sånt. Det er jo det at vi har en hage, for eksempel, så har vi jo alltid noe planer. Det er alltid noe å gjøre. Så nå i det siste, i dette året her, har det vært vedsjauing. Når det var regnvær, så lærte min søster å strikke, men jeg ville ikke strikke. Så det at min far laget et sånt skjema til meg med navn på 10 båter, og så var det 10 rubrikker, så jeg skulle krysse av når de båtene gikk forbi. Og det var begynnelsen til min interesse for fjordbåter, som har vært intens helt til, ja, fremdeles. Så ble det til at jeg begynte å føre opp en sånn resultatliste. Jeg visste at det gikk båter forbi, men jeg skulle se dem hvis de skulle få kryss i statistikken min. Det er stillheten, altså. Folk reiser til Syden, eller reiser til Dubrovnik, eller hvor det nå måtte være borte der. Men det er jo så mye folk der, det trives ikke vi med. Vi trives med å kose oss her på Sellevold.